Dagens Næringsliv publiserte den 20. april en artikkel om at det har blitt en betydelig økning i antall kommunikasjonsrådgivere i Norge. Det er altså veldig mange ansatte som hjelper ulike aktører i pressen. Statoil, for eksempel, har ifølge denne artikkel per dags dato 200 ansatte kommunikasjonsrådgivere. Dette er tre ganger så mange ansatte som det for eksempel finnes skrivende journalister i Dagens Næringsliv. I USA er det nå fire ganger flere kommunikasjonsrådgivere enn journalister, viser en fersk undersøkelse fra Pew Research Center. I dokumentarfilmen Outfoxed, regissert av Robert Greenwald, påstår flere av intervjuobjektene at mediene utgjør en viktig posisjon overfor demokratiet, og at demokratiet muligens svekkes uten journalistiske medium. Disse faktorene her reiser et spørsmål om PR-bransjen utgjør en demokratisk og journalistisk utfordring. For å få svar på dette har vi kontaktet professor i medievitenskap ved Universitetet i Bergen, Helge Østby. Altså, det er viktig å få informasjon ut fra alle typer virksomheter. Så i den grad informasjonsmedarbeiderne bidrar til å gi informasjon ut til samfunnet, så er det vel et gode. Problemet er at en veldig stor del av den informasjonen blir veldig styrt. Det blir styrt hvem som får den, og det blir styrt hvilket innhold den har. Og nesten alltid slik at det får preg av å være PR mer enn informasjon. Altså at informasjonen er laget slik at den er til nytte for de som gir den informasjonen. Det betyr blant annet at bonde- og leieting i selskaper og offentlig virksomhet, det kommer ikke ut. Det er de gode nyhetene som blir spredt på denne måten. Profesjonelle kilder som fungerer til samfunnets beste sikrer at samfunnet får tilgang til god informasjon, men profesjonelle kilder som brukes til å skjule problematisk informasjon, til å styre mediene i andre retninger enn det samfunnsinteressene tilsier, det er en fare for demokratiet, ja. Det han altså sier er at kommunikasjonsrådgivere kan utgjøre en trussel for demokratiet hvis de bruker kilder for å styre mediene i en annen retning enn det som tilsier samfunnets interesser. Etter vi opplyste han om det nevnte tilfellet i USA, påpeker han at han mener det er tilfellet også i Norge. Altså at det er flere kommunikasjonsrådgivere enn journalister. Sigurd Allern skrev en doktoravhandling for noen år siden om kildenes makt, og der drev han og telte opp utviklingen i den norske mediebransjen og i den norske PR-informatørbransjen, og utviklingen var veldig tydelig også i Norge. Og det er klart at journalistene er veldig viktige, fordi de har samfunnet som oppdragsgivere, de har allmennhetens interesser, skal de i hvert fall ha det, som ledesnor for det de gjør, mens derimot de som er ansatt som PR eller informasjonsmedarbeider, enten det er i privat virksomhet eller i offentlig virksomhet, de vil ha bedriftens interesser som sin fremste ledetråd. Vi ønsket også å høre om hva en kommunikasjonsrådgiver selv mener om problemstillingen, og derfor kontaktet kommunikasjonsrådgiveren Line Fuglehaug, ansatt ved Sykehuset Innlandet, og stilte de samme spørsmålene. Vi fikk ikke muligheten til et intervju med lydopptak, så vi tok det derfor over telefon. Hun er enig med Østbys påstander om et økt behov, men mener ikke at PR-bransjen utgjør en trussel mot journalistikken, fordi bransjen bidrar til bedre dialog med journalister og ulike virksomheter. Hun påpeker også at det på ingen måte er negativt at det har blitt flere kommunikasjonsrådgivere enn journalister, både i Norge og i utlandet. Det er altså tydelig at det er uenigheter rundt dette temaet. Men én ting er i alle fall sikkert. Vi er inne i en økning av antall kommunikasjonsrådgivere, og dette kan føre til en utfordring for journalistikken og demokratiet.